Stavanger, the most beautiful city in Norge. Det blir typisk Stavanger-vær i dag òg, med veggen og sol om hverandre, uten at temperaturen kommer opp på noe imponerende nivå. Noen av regnbygene kan være veldig kraftige, men så skal det òg være lange perioder uten regn. Det skal regne hele uka, og faktisk nokså mye. Så drømmen om sommer i Stavanger, den fortsetter å drømme. Det kan jo skje, men nå er det jo snart høst, så det er vel litt seint. Får håpe på en fin august i det minste. Ha en riktig, riktig god fredag i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være én lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobba under krigen òg, for å finne disse her sabotørene. If you don't have any art, you're pretty much lost. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng ikke gulrot